Før du legger ut såleblokkene, lønner det seg å plassere dem praktisk langs den veien de skal legges ut. Da går arbeidet fortere. Jordfuktig betong legges ut med murskje eller spade. Såleblokkene legges tett i tett uten mørtel i de loddrette fugene. Snoren mellom hjørnene gjør det enkelt å plassere såleblokkene riktig både i lengderetning og i høyde. Vær nøye med å justere høyden underveis. Dersom du følger muresnoren nøyaktig ved utlegging av såleblokkene, vil du greit kunne legge ut flere blokker i slengen, uten å måtte vatre hver eneste blokk. Hvis ikke det passer med hele blokker, slik som her, må du avslutte muren med en tilhogget blokk. Leka er lett å tilpasse med øks.